1991 kjøpte han en tøygris på et besøk i Schweiz. I 14 år har tøygrisen Timotei blitt behandlet som et barn med bursdagsfeiring, skolegang og barnevakt. Nå har familien skrevet bok om fenomenet Timotei. Ta vel imot filosof Arne Næss og kona Kit Fay. Du sitter der. Ja, veldig deilig sofa der. Men helt ny sofa. Den veldig fin. Sånn. Der, ja. Velkommen hit, begge to. Eller alle tre, må jeg nesten si. Dette her er Timotei, ja. Ja, det er Timotei. Der er Timotei. Hei, Timotei. Hei. Du, jeg må si en ting, for at før vi begynner her, for jeg tror det er mange seere nå som tenker som meg at dette her er litt grann rart. Ja. Fordi dere har altså kjøpt en tøygris, og dette er ikke tull, som dere behandler som et likeverdig barn. Familiemedlem. Ja. Som et barn, ja. Det er det. Ja, det er det. Men hvordan var ditt første møte med Timotei, Arne? Og det var så spennende. For han går ikke så mye i øynene, han bare sitter og ser på deg. Og så sier jeg, hei! Og så hører jeg ingenting. Hei! Men så skjønner jeg at han er like levende som meg, altså minst like levende. Ja. Han var i en butikk, Arne. Ja. Han var til salgs. Hvor var dere kjøpte han? I byen, i Schweiz. I Schweiz, ja. Nei, Arne kjøpte han. Han stakkars. Jeg vet ikke hvorfor, men han satt inne i en butikk, og man kunne se inn til ham der, og han satt, stakkars. Men han så med en gang at han ville komme med meg. Og det ble jo sånn da, at han ble med meg. Til Norge, det var litt rart for ham, men sånn er det. Ikke sant, Timotei? Ja. Men dere sier at han der er en gutt? Ja, du må ikke si noe annet. Men hvordan merket dere det? At han er gutt? Ja. Han har valgt selv. Ja. Han har valgt selv. Jeg er gutt, sier han. Og det tror vi da. Mamma og pappa var i tvil når jeg kom og skjønner om jeg var gutt eller jente. Ja. Og du kunne ikke velge det. Men, vet du, det lurer jeg litt på. Hvordan ble han levende for dere? Han var levende hele tiden. For det første, så han er jo så levende. Du mener at han ikke er levende? Pass deg. Nei, men jeg bare... Men hvordan oppleves en vanlig dag for Timotei? Ja, vi står opp, så å si, sammen. Og så skal vi spise frokost sammen. Og etter det sender vi ham til skolen. Men spiser sammen? Hvor sitter han ved bordet? Ja, han har sin egen stol. Ja. Egen stol? Ja. Riktig størrelse. Ja. Og på skolen, sier du? Hvor er den da? Det er et hjørne hjemme, men vi sier det er skolen. Det er skolen hans. Ikke bare sier det. Nei. Men det er sånn skole. Men hvorfor synes du det er så rart? Det er ikke så veldig forskjellig fra en hund eller en katt. Nei, men tenk på hvordan dere kommuniserer med en. Hunden reagerer jo på lyder og reagerer jo på... Han snakker selv. Han snakker selv? Han har egen dialekt. Ja. Ja. Men hvordan da? Timotei, vis onkel hvordan du snakker. Er de min onkel? Er de også gutt? Han er ikke fra Halden, i hvert fall. Jeg vil til pappa! Du vil til pappa. Gå til pappa, du. Åh, genert. Det er jo fascinerende at dere har et sånt forhold til. Det må jeg si. Det er veldig moro. Skulle bare mangle. Ja. Hvordan tror du folk vil reagere når de leser boka, Arne? Hvordan? Ja, de reagerer at dette er interessant og riktig, sannsynligvis, det som står der. Så det er gode
jeg får gode tilbakemeldinger. Ja. Ja. Eller at de er blitt enda gallere enn før. At jeg... At vi er blitt enda gallere enn før. Nei, mener du da, i grunnen? Ja, mest deg, da. Ja, for du skriver i boka din at noen kan nok tenke at den nå eldgamle filosofen Arne Næss dessverre har begynt å surre. Er du redd at folk skal tro det, eller? Ikke det minste. Neida, det tar jeg meget lett. Neida. Men det var hyggelig å hilse på mot deg. Ja, visst var det. Det var svært fascinerende, vil jeg si. Ja, det vil jeg si. Jeg har lyst til å lese boka. Det er virkelig heldige. Ja. Heldige de er det, for lov til å snakke med deg. Åh. Det var hyggelig at dere kunne komme. Kit Fay og Arne Næss.